Jeg orker ikke mer. Vær så snill. La lesekonkurransen være over. Vær så snill. Jeg klarer ikke flere superskurker. Okay. Neimen. Hei. Så søt du var da. Skal jeg klø tilbake øret? Hul til deg igjen, Eldøm. Jeg skjønner ikke hvorfor det ikke er noen superhelter som hjelper meg. Takk for i dag.